Anne-Marie lever et aktivt liv. Sånn, nå jeg klar til å gå. Ja, men fint. Da får du ha god tur da. Takk for det. Den tidligere læreren har en demensdiagnose. Likevel 75-åringen travel hele uka igjennom. Mandag går jeg på svømming. Tirsdag så går jeg tur. Og på kvelden så går jeg på trim. Onsdag, da det akademiet. Torsdag, ofte så går jeg bort til en gammel venninne eller kollega. Og så det fredag, så går vi tur igjen. Ja, hvor jeg hen nå da? Leif liker helst å male bilder i kjelleren. Hallo. Hallo, Maria. Har du gått til Vil? Ja, jeg vet ikke riktig hvor jeg hen. Da skal jeg ta og se på kartet hvor du og så tar du og ringer deg tilbake. Bare stå i ro, du. Takket være en GPS-klokke kan den tidligere siviløkonomen holde på med sitt. Ja, hun ikke så langt unna, sier jeg. Og Anne-Marie kan gå på aktiviteter alene. Jeg vet at jeg kan rope på hjelp hvis jeg trenger det. Så det frihet for oss begge to, og trygghet. De fant fram til GPS-klokka på egen hånd, og mener det alt for dårlig informasjon om dette tilbudet for demente. De som stiller diagnosen, og kommunale tjenester, burde være mye mer frem på med å informere om det. Det minst 80 000 demente i Norge, bare litt over 600 registrert med GPS, ifølge tall fra 2017. Alt for dårlig, mener Arbeiderpartiet. Jeg synes trykket alt for lite. Jeg tok det opp allerede i fjor høst, i september, og vi kommer til å fortsette å utfordre regjeringen på innsats knyttet til demens. Eldreministeren lover handling. Både politi og helseorganisasjoner etterlyser mer GPS for demente. Vi er svært opptatt av at vi skal klare å få med alle kommuner i løpet av 2020. Det at GPS kan gi deg den friheten, den tryggheten, det er viktig for oss. Ja, det her var jo ganske enkelt, Trine. Der var du, fant det her på kartet. Oi! Så nå kan vi bare gå hjem igjen. Ja, så fint da. Det snør. Ja,